Ta smoke andre veien da, direction. Hva gjør du? Skal vi gå? 3, 2, 1, løp. Det er stein der, de er sikkert bak den steinen. Nei, han er på 3 der oppe. Ok. 3 stykker? Nei, 2. Det var 2, ja. Landet den der han skulle, eller tror du?